Vi skal nå gå gjennom multiplikasjon og divisjon med dekadiske enheter. Og det her det er noe som er veldig enkelt for oss å gjøre i og med at vi har titallsystemet og plassverdisystemet. En dekadisk enhet det er et ettall etterfulgt av en viss mengde nuller. Sånn som 10, 100, 1000, 10.000, 100.000, 1 million og så videre. Det tallet her, 10.000, det kan også skrives som 10 i fjerde. Siden det har 4 nuller. 10 i fjerde kalles for en tierpotens, og det er noe som vi skal gå nærmere inn på i neste video. Vi skal først ta om multiplikasjon med dekadiske enheter, og vi bruker dette eksempelet. 4,56 ganger 1 million. Eller vi kan også skrive det som 4,56 ganger 10 i sjette, siden 1 million har 6 nuller. 4,56. Vi vet at det tallet det har ingenting på tusendelsplassen, titusendelsplassen og videre. De plassene kan vi bare fylle opp med null. I alle fall nå, bare for å vise hvordan vi gjør det her. Når vi multipliserer 4,56 med 1 million, eller 10 i sjette, som har 6 nuller, så skal vi flytte 0,6 plasser mot høyre. Og da teller vi bare 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så har vi bare nuller bak komma, så det kan vi bare ta vekk. Og da får vi at 4,56 ganger 1 million blir 4.560.000. Så skal vi ta om divisjon med dekadiske enheter, og vi bruker praktisk talt det samme eksempelet som vi nettopp hadde. Vi tar 4,56 delt på 1 million. Eller vi kan skrive 4,56 delt på 10 i sjette. Og da vet vi at på tierplassen og hundreplassen og tusenplassen og så videre, så har vi ingenting, altså null. Det kan vi bare fylle opp nå. Og da, siden vi har 6 nuller i 1 million, så skal vi flytte 0,6 plasser mot venstre. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så tar vi bare bort de nullene som vi ikke har behov for. Og da får vi at 4,56 delt på 1 million blir 0,0000045.